får tatt de opp så kjapt som mulig. Og det er klart at da er det jo viktig å få pakka inn i noe som er tørt. Vi fjerner våte klær, og så bør vi ha en diffusjonssperre for å hindre fordamping da, hvis vi ikke har fått av de våte klærne. Finner vi en bevisstløs person eller livløs person, så varsler vi selvfølgelig 113 umiddelbart.